Leksjon 1. Livsprestasjoner og stemninger. En persons livsytelse kan påvirkes av mange faktorer. Absolutt. Stemninger kan påvirke hvor godt vi fungerer i daglig gjøremål. Hva tror du er noen vanlige ting som påvirker humøret vårt? Stress, søvn og til og med kosthold kan ha en betydelig innvirkning. Det gir mening. Det er viktig å prioritere egenomsorg. Ja, å være bevisst på våre emosjonelle tilstander kan hjelpe oss å håndtere dem bedre. Hvordan øker du vanligvis humøret når du føler deg nedstemt? Jeg liker å gå turer i naturen. Det hjelper virkelig med å rense tankene mine. Det er en flott strategi. Jeg opplever at å lytte til musikk løfter humøret mitt. Leksjon 2. Innenlandsforsendelser. Stor. Jeg skal se nærmere på begge selskapene for våre innenlandske forsendelser. Det høres ut som en solid plan. Hva ser du etter spesifikt? Jeg ønsker å sammenligne deres priser og leveringstider. Det er smart. Det er viktig å finne den beste verdien for våre behov. Ja, og pålitelighet er nøkkelen når det kommer til frakt. Absolutt. Vi har ikke råd til forsinkelser på bestillingene våre. Har du jobbet med noen rederier før? Det har jeg, og kundeservice kan gjøre en stor forskjell i opplevelsen. Definitivt. La oss sørge for å velge et selskap med gode anmeldelser. Leksjon 3. Milde temperaturer. Høres perfekt ut. Vi kan dra nytte av milde temperaturer på turen. Absolutt. Det er en fin måte å nyte utendørs uten ekstremvær. Hvilke aktiviteter synes du vi bør planlegge? Kanskje vi kunne gå på fottur eller ha en piknik i parken? Det høres ut som morsomme alternativer. Jeg elsker å være i naturen. Jeg også. I tillegg er det en fin måte å slappe av og lade opp. Synes du vi bør bestille overnatting på forhånd? Ja, spesielt siden vi ønsker å unngå høysesongen for turister. Høyere. Det vil hjelpe oss med å sikre bedre priser og tilgjengelighet. Leksjon 4. Taxitips. Det er lurt å sørge for at taxien har en fungerende måler før du går inn. Definitivt. På den måten kan du unngå uventede belastninger. Har du opplevd at måleren ikke fungerte? Ja, en gang endte jeg opp med å betale mye mer enn jeg forventet. Det er frustrerende. Det er viktig å bekrefte prisen før du starter turen. Absolutt. Og jeg foretrekker alltid å bruke anerkjente taxitjenester. God idé. Det er tryggere og ofte mer pålitelig. I tillegg er det lettere å kommunisere med sjåfører fra pålitelige selskaper. Nøyaktig. La oss huske disse tipsene for vår neste tur. Leksjon 5. Mødres rolle. Mødre er egentlig litt av alt, er det ikke? Ja. Moren min er som en lærer når hun hjelper oss med leksene våre. Det er et fantastisk perspektiv. De bruker ofte så mange hatter.
Nøyaktig. Hun er også en god lytter når jeg trenger å snakke om problemene mine. Det er utrolig hvordan de kan være både autoritative og pleiende. Ja, og de ser alltid ut til å vite hva de skal si. Hvilke andre roller tror du mødre spiller i livene våre? De er som kokker, diner og noen ganger til og med våre beste venner. Det er så sant. La oss verdsette og sette pris på alt de gjør for oss. Leksjon 6, trening. Har du trent i det siste? Ja. Jeg har begynt å gå på treningsstudio regelmessig. Det er kjempebra. Hva slags treninger driver du med? Jeg fokuserer på styrketrening og litt cardio. Flott kombinasjon. Styrketrening er så gunstig for den generelle helsen. Definitivt. Jeg føler meg sterkere og mer energisk. Har du merket noen endringer siden du startet? Ja, jeg har fått muskler og forbedret utholdenheten min. Det er fantastisk. La oss motivere hverandre til å fortsette. Leksjon 7, å drepe engelen. Drep engelen i huset. Det er en kraftig setning, er det ikke? Det er det. Det taler til forventningene som stilles til unge kvinner. Ja, konseptet med engelen i huset kan være ganske begrensende. Nøyaktig. Kvinner skal kunne uttrykke sitt sanne jeg uten begrensninger. Hvilke urettferdigheter tror du denne ideen opprettholder? Det fører ofte til følelser av utilstrekkelighet og press for å tilpasse seg. Det er sant. Å bryte seg løs fra disse stereotypiene er avgjørende for å styrke. Ja, og å dele historiene våre kan bidra til å øke bevisstheten om disse problemene. La oss fortsette å støtte hverandre i utfordrende samfunnsnormer. Leksjon 8. Administrere oppgaver. Hva om jeg har for mange oppgaver å håndtere? Del dem ned i mindre, håndterbare. Det høres ut som en god tilnærming. Det kan få ting til å føles mindre overveldende. Nøyaktig. Å fokusere på én oppgave om gangen kan øke produktiviteten. Har du noen tips til hvordan du kan prioritere oppgaver? Ja, jeg starter som regel med de mest presserende eller de som nærmer seg tidsfrister. Det gir mening. Det hjelper å holde stressnivået nede. Og ikke glem å belønne deg selv etter å ha fullført oppgaver. Flott idé. Litt motivasjon kan gå langt. Leksjon 9. Forhandle avtaler. La oss også forhandle bedre avtaler med våre leverandører. Det er et smart trekk. Å bygge gode relasjoner kan føre til bedre vilkår. Nøyaktig. Har du tenkt på hva du skal si når du snakker med dem? Ja, jeg planlegger å fremheve vår lojalitet og volumet på bestillingene våre. Det er en flott strategi. Det viser at du er en verdifull kunde. Høyre. Jeg vil sikre at de forstår at vi begge drar nytte av dette. God idé. Samarbeid kan føre til vellykkede forhandlinger.
La oss forberede noen samtalepunkter før vi tar kontakt. Ja, jeg er spent på å se hvor effektive vi kan være. Leksjon 10. Planlegging av stilig antrekk. Jeg må finne et stilig antrekk til arrangementet. Jeg også. Jeg tror jeg går for en kjole. Hva med deg? Jeg kan gå for en fin dress, det er alltid et klassisk valg. Det høres skarpt ut. Har du en bestemt farge i tankene? Jeg tenker på marineblått, den er elegant, men allsidig. Flott valg. Navy passer godt med mye tilbehør. Nøyaktig. Hva slags kjole vurderer du? Jeg lener meg mot noe floralt, det føles friskt og morsomt. Det høres deilig ut. La oss sørge for at vi utfyller hverandres stiler. Leksjon 11. En sårt tiltrengt pause. Jeg kan ikke vente på turen vår. Det kommer til å bli en sårt tiltrengt pause fra vår daglige rutine. Faktisk. Vi fortjener litt tid til å slappe av og lade opp. Nøyaktig. Hvilke aktiviteter vil du gjøre mens vi er borte? Jeg vil gjerne utforske noen lokale attraksjoner og nyte naturen. Det høres perfekt ut. Å være utendørs hjelper meg alltid å føle meg uthvilt. Ja, og vi kan også prøve litt ny mat mens vi er der. Absolutt. Mat er en så viktig del av reisen. La oss planlegge reiseruten vår for å få mest mulig ut av tiden vår. Ja, jeg gleder meg til å skape fantastiske minner sammen. Leksjon 12. Ironi i historien. Det er faktisk ironisk at akkurat da land som Sovjetunionen kollapset. Ja, det markerte et betydelig skifte i global politikk. Det åpnet døren for nye muligheter og utfordringer. Absolutt. Endringene ble følt over hele verden, og påvirket mange liv. Hva tror du var noen av de umiddelbare effektene? Mange opplevde håp, men også usikkerhet om fremtiden. Det er sant. Overgang til nye systemer kan være ganske vanskelig. Ja, men det tillot også nye ideer og reformer å dukke opp. Det er fascinerende hvordan historien former vår nåtid og fremtid. Leksjon 13. Språkbarrierer. Det er interessant hvordan språkbarrierer påvirker kommunikasjonen i den regionen. Ja, engelsk snakkes ikke så mye der, så det kan være utfordrende for reisende. Nøyaktig. Hvordan tror du besøkende kan navigere i disse barrierene? Å lære noen få grunnleggende setninger på det lokale språket kan være veldig nyttig. Definitivt. Det viser respekt og kan åpne dører til bedre samhandling. I tillegg kan bruk av oversettelsesapper hjelpe deg med samtaler i sanntid. Det er en god idé. Det gjør kommunikasjonen mye enklere. Ja, og kroppsspråk kan også bidra til å formidle budskap når ord svikter. Ekte. Det er utrolig hvor mye som kan kommuniseres uten å snakke. Leksjon 14. Negative effekter. Har du noen gang opplevd negative effekter av stress?
Ja, noen ganger føler jeg meg overveldet, spesielt med stramme tidsfrister. Det er forståelig. Stress kan virkelig påvirke vårt velvære. Absolutt. Det påvirker både min mentale og fysiske helse. Hva pleier du å gjøre for å håndtere det stresset? Jeg prøver å ta korte pauser og trener dype pusteøvelser. Det er gode teknikker. Jeg opplever at å gå en tur hjelper meg å rydde tankene mine. Ja, å få frisk luft kan være så forfriskende. La oss gjøre det til et poeng å støtte hverandre i å håndtere stress. Leksjon 15. Vakre reisemål. Jeg har hørt at stedet er kjent for sine uberørte strender, pittoreske utsikter og pulserende natteliv. Ja, det høres ut som et perfekt feriested. Hvilke aktiviteter vil du gjøre der? Jeg vil gjerne slappe av på stranden om dagen og utforske lokale markeder om natten. Det høres fantastisk ut. Jeg liker å oppdage lokal mat. Absolutt. Å spise på lokale restauranter er en av mine favorittdeler av å reise. Jeg også. Fersk sjømat ved stranden ville garantert være et høydepunkt. Og kanskje vi også kunne prøve litt vannsport i løpet av dagen. Ja. Snorkling eller padlebrett ville vært så gøy. La oss planlegge en tur dit snart. Det høres ut som en drømmedestinasjon. Leksjon 16. Skiteltjenester. Det er praktisk. Hvor ofte kommer skisseene? De kommer hvert 15 minutt, så vi trenger ikke vente lenge. Det er flott å høre. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Nøyaktig. I tillegg lar det oss maksimere tiden vår på å utforske. Er det spesifikke steder du vil besøke mens vi er der? Jeg vil gjerne sjekke ut de lokale attraksjonene og kanskje noen skjulte perler. Ja, det er alltid spennende å oppdage noe nytt. La oss lage en liste over steder vi ønsker å utforske sammen. Flott idé. Jeg gleder meg til dette eventyret. Leksjon 17. Unike gaveideer. Jeg ser etter en unik gaveide. Noen forslag? Hva med et personlig forkle med et morsomt sitat eller design? Det høres ut som en fantastisk idé. Det er både praktisk og gjennomtenkt. Nøyaktig. Det setter et spesielt preg på noe vi bruker hver dag. Synes du vi bør inkludere noen matlagingsverktøy med den? Ja, det ville gjøre gaven enda mer komplett. Hva slags verktøy tror du vil være best? Kanskje et fint sett med måleskjeer eller en visp ville være perfekt. La oss sette denne planen ut i livet. Det blir en minneverdig gave. Leksjon 18. Spennende planer. Og jeg gleder meg til å se den. Når tenker du å dra? Jeg planlegger å besøke neste måned. Det blir så spennende. Det høres fantastisk ut. Hva håper du å se og gjøre? Jeg vil utforske den lokale kulturen og prøve ny mat. Ja. Mat er en så viktig del av reise.
Absolutt. Jeg har hørt at gatematen er utrolig der. Jeg kan bare forestille meg. La oss sørge for å ta mange bilder. Sikkert. Jeg vil fange hvert øyeblikk av dette eventyret. Jeg er spent på å høre alt om det når du kommer tilbake. Leksjon 19. Møte utfordringer. Har du møtt noen andre utfordringer mens du reiste? Ja, jeg følte meg litt ensom til tider, spesielt i et nytt miljø. Det er forståelig. Nye steder kan noen ganger føles isolerende. Nøyaktig. Det tok meg en stund å tilpasse meg de ukjente omgivelsene. Fant du noen måter å overvinne den følelsen på? Jeg begynte nå ut til andre reisende og lokalbefolkningen, noe som hjalp. Det er en flott strategi. Å komme i kontakt med andre kan utgjøre en stor forskjell. Ja, det beriket virkelig opplevelsen min og fikk meg til å føle meg mer hjemme. La oss huske dette for våre fremtidige reiser. Det er viktig å holde kontakten. Leksjon 20. Reiseopplevelser. Hei! Jeg hørte at du nylig var på tur. Hvordan var reisen din? Det var fantastisk. Jeg fikk utforske noen vakre steder. Det høres fantastisk ut. Hva var høydepunktet på turen din? Jeg tror å besøke de historiske stedene var den mest minneverdige delen. Det er flott. Historie gir alltid dybde til reiseopplevelser. Ja, og jeg lærte så mye om den lokale kulturen. Prøvde du noen ny mat mens du var der? Absolutt. Jeg smakte rett jeg aldri hadde møtt før. Jeg elsker det. Mat kan være en fantastisk måte å oppleve et sted på. Leksjon 21. Nudelvalg. Jeg har bare prøvd å bruke risnudler i rettene mine. Det er et flott alternativ. Men du bør prøve eggnudlene neste gang. Hva er forskjellen i smak og tekstur? Eggnudler er rikere og har en fin, seig tekstur. Det høres deilig ut. Jeg skal ha det i bakhodet for min neste matlagingsøkt. Du kommer til å elske dem. De tilfører rettene en annen dimensjon. Stor. Jeg vil definitivt eksperimentere med begge typer. Fortell meg hvordan det går. Jeg vil gjerne høre om kreasjonene dine. Jeg vil. Matlaging er alltid morsommere når du prøver nye ting. Leksjon 22. Kattunge Essentials. Høyre. Vi bør også få en skrapestolpe til kattungen. Absolutt. Det er viktig for deres helse og velvære. Det vil også bidra til å holde møblene våre trygge. Ja. I tillegg gir det kattungen et sted å leke og utforske. Har du sett noen gode alternativer på nettet? Jeg har. Det er noen veldig søte og solide tilgjengelig. Det er flott. La oss velge en som passer godt til rommet vårt. Ja, og vi kan også få noen leker for å holde kattungen underholdt. Perfekt.
Det høres ut som den lille pelsballen vår blir veldig glad. Leksjon 23, føler seg vel? Definitivt. Jeg føler meg mer rolig og energisk i rommet mitt nå. Det er fantastisk å høre. Hvilke endringer gjorde du? Jeg ryddet opp og la til noen planter for en frisk stemning. Planter lyser virkelig opp et rom. Hvilke valgte du? Jeg fikk en slangeplante og noen få sukkulenter. De er enkle å ta vare på. Gode valg. De kan virkelig forbedre luftkvaliteten også. Nøyaktig. I tillegg har jeg omorganisert møblene for å skape en mer åpen layout. Det høres perfekt ut. En god layout kan endre atmosfæren fullstendig. Jeg er så glad jeg gjorde det. Det føles som et helt nytt rom. Leksjon 24, sommerferier. Mange drar på ferie om sommeren, tror du ikke? Absolutt. Det er den perfekte tiden for å slappe av og utforske nye steder. Og vi får sommerferie fra skolen, noe som gjør det enda bedre. Ja. De lange pausene er flotte for opplading. Har du noen planer for denne sommeren? Jeg tenker på å besøke stranden med noen venner. Det høres så gøy ut. Stranden er alltid en god idé. Hva med deg? Planlagt noen spennende turer? Jeg kan gå tur i fjellet. Jeg elsker å være utendørs. Leksjon 25, lederstiler. På den annen side kan en autokratisk lederstil være nødvendig i visse situasjoner. Det er sant. I nødstilfeller er raske beslutninger avgjørende. Nøyaktig. Det kan bidra til å opprettholde orden når tidene er avgjørende. Men hva mener du er ulempene med denne tilnærmingen? Det kan kvele kreativiteten og motvirke innsats fra teamet. Ja, og det kan føre til harme blant teammedlemmer. Å balansere autoritet med samarbeid er nøkkelen, tror du ikke? Absolutt. Effektive ledere vet når de skal tilpasse stilen sin. La oss utforske mer om ulike lederstiler sammen. Leksjon 26, støyproblemer. Hei, unnskyld meg. Jeg har problemer med støyen i leiligheten min. Å nei. Det høres frustrerende ut. Hva slags støy er det? Det er mest fra gaten. Biler og konstruksjon gjør det vanskelig å konsentrere seg. Jeg kan tenke meg. Har du prøvd å bruke støydempende hodetelefoner? Jeg har ikke ennå, men jeg har hørt at de kan være veldig effektive. Det er de virkelig. Jeg bruker min hele tiden, spesielt når jeg studerer. Det er en god idé. Kanskje jeg burde investere i et par. Definitivt. Det kan utgjøre en stor forskjell i komforten din. Jeg skal se på det. Takk for forslaget. Leksjon 27, fokus på kontroll. Fokuser på det du kan kontrollere i stedet for å bekymre deg for resten. Det er en god idé.
Jeg skal prøve å gjøre det når jeg føler meg overveldet. Det hjelper virkelig å prioritere energien på overkommelige oppgaver. Ja, spesielt i stressende tider. Hvordan takler du stress? Jeg liker å lage lister og dele opp oppgaver i mindre trinn. Det høres effektivt ut. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det handler om å ta et skritt av gangen. Nøyaktig. La oss støtte hverandre i å holde orden. Absolutt. Vi kan sjekke hverandre jevnlig. Leksjon 28. Glatte veier. De brede, glatte veiene gjør at biler og busser kan reise raskt fra et sted til et annet. Ja, det gjør pendlingen så mye enklere og mer effektivt. Har du lagt merke til hvordan det reduserer reisetiden betraktelig? Definitivt. Det er flott for å redusere trafikkbelastningen. Og sikrere veier kan føre til færre ulykker også. Nøyaktig. Det er gunstig for alle på veien. Hva synes du om kollektivtilbudet i området? De er vanligvis pålitelige, spesielt når veiene er i god stand. La oss utforske mer om hvordan veiinfrastruktur påvirker hverdagen vår. Leksjon 29. Nye venner. Jeg har ingen venner å svømme med. Det er for dårlig. Svømming kan være så mye morsommere med venner. Jeg er enig. For å gjøre det bedre gikk jeg til dyrebutikken og kjøpte 3 gullfisker til. Det er en kreativ idé. Gullfisk kan også være nydelige følgesvenner. Jeg la dem inn i akvariet, og det ser ut til at de går bra overens. Det er flott. Å se fisk svømme kan være ganske avslappende. Ja, det er som å ha en liten undervannsverden hjemme. Kanskje vi kunne ha en liten bassengfest en gang? Det vil jeg gjerne. Det kan være den perfekte måten å nyte sommeren på. Leksjon 30. Utforske skatter. La oss unne oss litt shopping i dag. Det høres gøy ut. Hvor vil du reise? Hva med den antikvitetsbutikken i sentrum? Flott idé. Jeg elsker å lete etter unike ting der. Ja, la oss gå inn og se hvilke skatter vi kan finne. Jeg er spent. Du vet aldri hvilke skjulte perler som venter. Nøyaktig. Det er alltid et eventyr å utforske nye butikker. Og vi kan til og med finne noe spesielt å ta med hjem. La oss gjøre en dag ut av det og nyte jakten. Leksjon 31. Offentlig transport. Jeg har tenkt på offentlig transport for turen vår. Vi planlegger å kjøre, men det er bare et lite stykke unna. Det er praktisk. Noen ganger er kjøring enklere enn å navigere kollektivt. Nøyaktig. I tillegg kan vi stoppe når vi vil underveis. Ja. Fleksibilitet er en stor fordel med å ha bil. Men offentlig transport kan være et godt alternativ hvis vi trenger å slappe av. Ekte.
Det lar oss nyte naturen uten å bekymre oss for trafikken. La oss ha begge alternativene i bakhodet og bestemme oss nærmere datoen. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til turen vår. Leksjon 32, besøker Thailand. Ja, det er jeg. Jeg vurderer å besøke Thailand. Har du vært der før? Nei, det har jeg ikke, men jeg har hørt at det er vakkert. Det er det virkelig. Strendene og kulturen er fantastisk. Jeg kan ikke vente med å utforske markedene og prøve maten. Du vil elske gatematen, det er deilig og rimelig. Det er det jeg har hørt. Hva annet bør jeg ikke gå glipp av? Sørg for å besøke templene, de er betagende. Stor. Jeg vil definitivt legge det til listen min, la oss planlegge sammen. Leksjon 33, været i Peru. Det høres fornuftig ut. Hvordan er været i Peru på den beste tiden å besøke? Vanligvis er den beste tiden fra mai til september når det er tørt og solrikt. Det er perfekt. Jeg har hørt at det er flott for fotturer og utforske. Absolutt. Temperaturene er milde, noe som gjør utendørsaktiviteter hyggelig. Hvilke steder synes du jeg bør prioritere under mitt besøk? Du bør definitivt ikke gå glipp av Machu Picchu og Den hellige dalen. De er på listen min. Jeg gleder meg til å se ruinene. Du kommer til å elske dem. Naturen er fantastisk. La oss fortsette å diskutere flere tips for turen min. Jeg vil få mest mulig ut av det. Leksjon 34, planlegging av en minneverdig tur. Jeg er sikker på at du får en minneverdig tur. Stor. Jeg bestiller i dag, og vi kan begynne å planlegge reiseruten vår. Det høres spennende ut. Hvilke aktiviteter ønsker du å inkludere? Jeg vil gjerne utforske lokale markeder og prøve litt gatemat. Ja, mat er en så viktig del av opplevelsen. Absolutt. I tillegg vil jeg besøke noen kulturelle landemerker. Flott idé. Vi bør også sette av litt tid til avslapping. Definitivt. Å balansere sightseeing med nedetid er nøkkelen. La oss sluttføre detaljene snart. Jeg kan ikke vente. Leksjon 35, De Beagles Voyage. Beagle og skipet forlot England i 1831. Det stemmer. Det var en så viktig reise i historien. Skipets reise tok Darwin verden rundt, ikke sant? Ja, det ga ham uvurderlige erfaringer og observasjoner. Hva tror du var noen av de viktigste oppdagelsene han gjorde? Studiene hans om artsvariasjon var banebrytende. Absolutt. De endret måten vi forstår evolusjon på. Det er fascinerende hvordan en reise kan påvirke vitenskapen så dypt. Ja, og det viser viktigheten av utforskning og nysgjerrighet.